Ja, Kristelig Folkeparti er opptatt av at vi har et etisk ansvar som folk å produsere nok mat til folket. Nå vet vi at vi klarer ikke nok, men vi har et stort ansvar for å produsere mat. Og da må vi også betale dem som skal produsere maten på en ordentlig måte. Derfor så må lønningene til bøndene heves sånn at de i større grad følger resten av befolkningen. Så må vi utnytte utmarksressursene våre bedre enn vi gjør i dag. Det er store beiteområder, spesielt i Nord-Trøndelag, som vi ikke utnytter. Og vi må finne løsninger sammen med bondeorganisasjonene, så vi finner ut hvordan skal vi finne økonomiske løsninger som gjør at det blir interessant, sånn at vi kan produsere mer mat på de arealene vi har. Så har vi en del utfordringer i forhold til blant annet fellesfjøs, eller det heter jo ikke det, det heter samdrifte, som kanskje ikke har fått det hjelpa de skulle, eller har blitt følt opp som de har skulle. Men her har vi et felles ansvar, og jeg er i hvert fall opptatt av sammen med bondeorganisasjonene å finne løsninger som gjør at vi kan sikre økt matproduksjon, økt lønnsomhet og en framtid for landbruket i Nord-Trøndelag i samsvar med en nasjonale målsetting om økt matproduksjon.